Her på Trønder TV i dag så skal vi få møte en fotballspiller som faktisk ikke har spilt i Rosenborg. Han har nesten ikke spilt i Norge i det hele tatt, for han var så god at han for tidlig over til England. Og det er nemlig Eirik Bakke fra Sogndal. Han spilte i Leeds, og når vi var over og besøkte han, så fikk vi faktisk lov til å komme inn i det aller helligste på stadion, nemlig i garderoben til manageren. Hvilket rom er det her? Manager. Manageren sitter her. Langt der oppe mot nord. Jeg måtte gå til far din etterpå og si, Svein Bakke, nå tror jeg du må snakke med Sølling. Come on, Bakke! Do something! Come on, you! Eirik Bakke, en sindig songgirling. Har vi noen problemer med han? Nei. Eneste er... Det er vanskelig å skjønne hva han sier for noe. Jeg har ikke snakket så mye med Eirik, for jeg skjønner ikke hva han sier for noe. Han er en av dem som gjør seg best forstått fra den landsdelen der. Det går fint, for jeg har blitt opplært også gjennom Terje Kjelvestad, som kommer fra Sogndal, som er keeper ilt, for eksempel. Det er når du har vondt, da har du ilt. Og Kjøvkjern, det er 17. Og litt sånne ting. Sånn at Bakke pleier som regel går ganske grei. Hvordan er det med sånn dialekt? Du kommer jo fra et ganske dialektatt del av Norge. Men det Yorkshire er vel også ganske spesiell, ikke det? Ja, det er jo ganske likt der jeg kommer fra. Snakker jeg om Sogndal? Sogndølsk. Sogndølsk? Jeg snakker jo «How are you? How are you doing?» Det er jo sånn enkel skoleengelsk. Se meg opp her, så «How are you, man?» Er det da? Altså skikkelig sånn trykk på «A». Nå er vi i York, men hvordan trives du i Leeds? Det trives godt. Ja. Når jeg kom over, så fikk jeg spille nesten en gang, så det er mye enklere når det går bra med en gang. Ja. Og en fin klubb å komme i. Mange unge spillere, så... Men tror du det var viktig? Altså, du kom som 19... Hvor gammel var du? 19? Nei, 20. Nei, 20 år. Ja. Hvor viktig tror du det var, liksom, at du nesten kom inn i laget med en gang? Ja, det er utrolig viktig. Eller 10 første kampene, eller 10-12 første kampene, så var jeg ikke med, eller sånn... Fikk spille reservekamper, liksom. Ja. Og så ble du bedt i skade. Mm. Etter det, så... Jeg har spilt, så, og da kommer jeg bort og spiller reservefotball og ung. Jeg anbefaler ikke unge folk til å reserve tidlig, for at, du lærer så mye med å være i Norge. Men hvordan er det du sier for oss? Jeg trodde engelskmenn var liksom det høflige folkeslaget. Det er høflige, ja. Men når det gjelder til sånn businessfotball, da er det jo klin galne, for å si det sånn. Hvis det ikke vi gjør jobben på banen, det er det... Du merker det i år når vi har slitet mye, at da er det mye... Ja, hvem er det som er? Er det de andre spillerne? Er det trenerne? Publikum? Trenerne spesielt. Når vi hadde en tung periode i år, så er det knallartrening hver dag. Og ikke mye latte på seg og sånn. Nei. Men sånn som i fjor gikk alt på skinnet, og da var det... Når alt går bra, så er alt bra, for å si det sånn. Ja. York var en gang vikingbyen Jorvik. På 900-tallet var det han Eirik Blodøk som regjerte her. Nå er det altså han Eirik Bakke. Er det noe sånn forhold til engelskmenn i Leeds med at du er norsk og viking og sånne ting? Ja, vi får høre litt av kort, men det er som regel... Når du skal hjem igjen, så er det... Du skal hjem til Elgen og Søvend og alt, så det er ikke så mye om sånn, men... Det er jo klart det er litt spesielt med vikingene og alt sånn. Det er jo da som kjennetegn med nordmenn og alt, så det... Ja. Du skjønner det, at i hvert program så kjører jeg en utfordring på de jeg er sammen med. Og jeg har jo selvfølgelig funnet en liten utfordring til deg også, som er litt sånn oppimot det her området vi er i. Du tar utfordringen, du? Ja, nå må du bli med meg. Det jeg tenkte var at du gikk på din hjemmebane Vestlandet der, og så er jeg i Nordlandet her. Og så er det da om å gjøre å skyte, og den som treffer har vunnet. Er det greit? Jeg er klar. Du er klar? Mm. Ok, gå over på andre siden. Så sier jeg fra når vi skal begynne. Ok, da er vi i gang. Den går ikke der! Det var nære! Her var det altså du tilbringte dine 4 første måneder på hotellet her i Leeds. Ja, det var
fint her en golfbane og alt rundt om, så... Det gøy. Her du likte deg i hvert fall. Ja. Hvor viktig tror du oppvekstvilkårene for å utvikle deg som fotballspiller? Altså for deg som var i Sogndal, da? For meg så var det utrolig viktig å vokse opp i et sånt trygt miljø, så var hjemme, det var perfekt for meg, og jeg tror det er mange som misunner oss på det området i Sogndal, så... Men hva er det de gjør rett i Sogndal? Altså, det er ingen lag som har så mange landslagsspillere som Sogndal har på ungdomslaget. Ikke, det er noe det er spesielt å kunne kombinere med utdanning og alt. Det, det er trygt miljø og liten plass, og det er ikke noe annet å finne på enn å spille fotball. Nei. Jo, men det er jo litt sånn, altså, hva gjorde du når du vokste opp da? Var det fotball fra morgen til kveld? Jeg fikk jo fortalt her at når du gikk på barneskole, altså begynte skolen klokka 9, men du var... på vei 7:30 for å spille fotball med vennene dine før skolen begynte? Ja, det var sånn det var fotball fra tidlig morgen til etter skolen og sent kveld. Og når jeg kom hjem om kvelden, da var det rett i sengs. Åh, jeg svarte var med pilen min! Jeg tror det tar litt tid før vikingene døde her. Ikke noe jævla med kameramannen! Kan du skyte ut med ben? Ah, kom deg i låret! Var det et dødelig sår? Ikke! Temperament. Er det viktig for en fotballspiller? Ja. I England i hvert fall. Det er... Med rett temperament, det oftere kan koke over. Og det... Det er lettere sagt enn gjort. Det skjer fort. Det vet sikkert du også. Han var aldri sint. Nei, ikke på dommeren eller noe. Nei. Men hva er rett temperament? Beherska temperament. Mm. Han er stygg. Ja. Og det mener jeg altså, ikke sånn av utseende, men litt sånn i spillestil. Og jeg mener det positivt på den måten at han er litt sånn at han... Han er veldig røffe og kan gjøre litt vondt for motstanderen. Og han gjør det på en sånn fin måte at han gjør litt i steget. Hvis David Batty skal måke ned noen, så ser du på 10 meters avstand at nå kommer det til å skje. Erik Bakke gjør det liksom sånn i forbifarten. Tøffing. Internasjonalt i snitt. Litt sånn... Litt keen over han, for å si det sånn. Selv om han er ikke så bra, men han har litt av det i seg, faktisk. Skal jeg fortelle deg en liten historie når Rosenborg var i Sogndal? Og så forstod det en 19-åring på topp på Sogndal. Etter noe med Bakke eller noe sånt. Så er han Harald Martin Brattbakk på vei gjennom og blir feltet av en av Flo-brødrene. Jarle Flo. 20-0. I hvert fall Brattbakk blir felt. Siste mann. Var ikke siste mann. Jo, og blir rødt kort, og han får rødt kort. Han var ikke siste mann. Og så blir han sendt ut, så kommer da en spira av en juniorspiller på 19 år, 40 meter lenger oppifra, springende ned, og kjeftet dommeren. Det var sånne ord som jeg ikke har jeg gjengitt dem her på TV 2, så jeg tror jeg nesten har blitt kastet ut av landet. Der sto du og kjeftet ut dommeren. Jeg sto og kikket på deg, og trodde ikke det var sant. Jeg måtte gå til far din etterpå og si, Svein Bakke, nå tror jeg du må snakke med sønnen din. Og det husker han i dag. Husker du det? Ikke at han hadde pratet. Ikke at han hadde pratet. Nei, men du husker sikkert. Ja, men dommeren var forferdelig lang kampen da. Vis ut, nå ligger du i tonen med Rosenborg, kan ikke du vise ut den sånne spiller? Er du enig? Nei. Ja, men du kan jo ikke være sånn. Er det det som er temperament? Nei, så du lærer litt. Ja, du er ikke sånn lenger nå? Nei, ikke sånn. Det koker jo av og til, men det, du har lært ganske mye de siste årene i hvert fall. Det er bedre å gå ut over motstanderen enn med dommeren. Ja. Nei! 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 Det var bare i låret her også! Jeg husker av og til, når jeg var proff, det er vel skryt å si at jeg dominerte europeisk fotball på en tid jeg var ute, men så av og til så jeg meg selv i litt sånn lys. Hvor heldig jeg er, hvor godt jeg har det, og så har kommet dit jeg er kommet.
Gjør du også det? Setter du deg av ned og ser på han lille Eirik Bakke fra Sogndal, hvor han han i dag? Ja, hva ser jeg slik? Det har alltid vært en sånn drøm når jeg var yngre, egentlig. Og engelsk fotball har vært stort, og nå plutselig springer jeg ut på banen jeg har egentlig drømt om, og drømte om å komme og se fotball. Så for 2 år siden spilte jeg i Norge, og nå jeg... Ja, når jeg er en av de spillere som er borte, så har jeg tenkt... Så jeg har drømt om å være. Ja. Så det... Jeg tror ikke det helt går opp for deg, før jeg blir litt eldre, tror jeg. Ah, jeg lår det! Jeg må nesten kappa meg foten! Ah, ja! Han er død! Jeg må sjekke om han er ordentlig død. Og pilen bare står på den. Pila står fast. Han Eirik, han bor noen minutter utenfor Lid sentrum, og jeg skal gå inn og se hvordan han har det hjemme. Her tenker jeg at du er ofte, Eirik, hæ? Hele tiden, ja. Kari er i Oslo og på sykepleierskolen. Ordner du alt selv her, da? Alt. Er du litt flink? Skal kjøre. Ja, har du mat? Er det avklart? Se her! Hæ? Hei, norsk leverpostei og... ansjonsfilet ABBA. Ikke det jeg forbinder med ABBA. Fruktgreier. Dette ser jo litt sunt ut. Men du, er du bevisst på det du spiser, eller? Ja, riktig. Ja, men er det, eller? Ja. Mykje pasta. Jo, men så når du... Jo, men du, når du er alene. Ja, ja, ja. Dette er jo mye sausa, da. Jeg trodde ikke jeg... Dipmix til potetgullet på kvelden. Og der har du fått en pasta. Toro peppersaus fra Norge. Greit for alt det. Greit. Det er viktig, da. Jo, men er du flink å lage mat selv? Nei, ikke så bra. Det er mye mer i fjor når hun var det. Ja. Men... Det er klart, det er kjedelig å lage mat til seg selv. Det er det, ja. Så det blir mye ute og etter, ja. Ja, her har vi stua. Her sitter du altså og kikker på TV 2. Her er TV 2 som står på. Okay. Nyhetene. Følger du med? Nyhetene hjemme i Norge og sånt. Til Cæsar og... Hva? Til Cæsar og alt. Har du kjøpt rosa også? Hæ? Er den fersk, eller? Men jeg skal ta på favorittkanalen din. Favorittkanalen min? Hva er det for noe, da? Jeg er fryktelig spent. Kiosk 9. Ikke tilgjengelig i Norge, står det. Nå er vi veldig spent på hva han... Han har i hvert fall helt klart... Åh, det var den kanalen, ja. Sånn kanal har vi ikke i Norge, så det vet jeg ikke noe om. Men jeg skjønner at du er mye alene. Hæ? Du er mye alene. Det er vel det vi kan kalle sensur. Sensur, ja. Det er vel han Vidar Kleppe som vil ha sensurert den kanalen der. Jeg tror det var TV2, men det var ikke... Jeg tenkte jeg skulle spørre deg om du savner Norge, men jeg vil spørre deg om du savner Kari. Nei, det er viktig å ha sånne kanaler, ja. Det er det, ja. Men hvordan er det når du klarer å slå av det her nå, sånn at du klarer å prate samtidig med meg? Hvordan savner du Norge? Savner, ja. Savner mye kamerater og sånn, i hvert fall. Det er mistet. Ja. Ellers så er det... Jeg har mye besøk, så det er... Det er ikke ofte jeg er alene her. Det er ikke, nei. Hvordan musikk spiller du da? Alt mulig. Ola Steier og... Absolute More Christmas. Du er ofte inne her og bytter. Olav Stedje, 21 beste. Er det sånn at du hører på han bare for at han er fra samme strøk? Nei, jeg liker han ikke. Ja. Hvordan går Sogndalssangen? Har de ikke en sang? Stavn og Pau. Ja, hvordan er den? Jeg kan en god del... Stavn og Pau, super da, for Sogndal. Ja, får du høre? Jeg kan ikke synge, altså. Nei, må du komme igjen. Fyren vil ikke vedkjenne seg sitt opphav at han er fra Sogndal. Han vil rett og slett ikke synge Sogndalssangen. Men Bodø/Glimt-sangen er sånn. Åh, jeg vet meg et lag langt der oppe mot nord.
Ellen Road. Det er en stadion vi fotballinteresserte i Norge kjenner godt. Men vi kjenner han kanskje ikke så godt ifra innsida. Og jeg hadde lyst til at han Eirik skulle vise oss litt av det som vi ikke får se på tippekampen. Se her, Eirik. Her har vi jo Eirik Bakke Norway. Alf Inge Haaland, Gunnar Halle. Og der, Frank Strandli 1994. Hæ? Skåret i debuten sin. Og så? Ja, så. Ingen som ser det han sier. Nei, han gjorde en bra debut, men... Så her, Erik, har du jo de store. Billy Bremner, Eddie Gray, det trener dere, ikke sant? Mm. Peter Lorimer, Joe Jordan. Første mann vi treffer inne på anlegget er broren til Rod Stewart. Han var i hvert fall helt i nærheten da folk fikk hårsveisen utdelt. How much does a normal seed cost? To see a game. We've really two categories. We've three or four, but really two. A and B. A is the big games. So for the big games, the £35 at each side. £35. But for B's, the £27. Okay. So. And it's no problem to sell out. No problem. Very, very rare can you buy a ticket for Leeds United on the day. Okay. As a Leeds United fan, they nearly always sell out. We have people coming up from Ireland. We have people coming down from nowhere. They must pre-book the tickets. You know, to come down here and come all this way, no tickets for this. Disastrous. Hvordan er hjemmepublikum her på Ellen Road? Det er til tidligere skallende, for det er sånn. Men det merker spesielt på heimbanen, så det, du har et ekstra hjelp, så det er bra intimt stadion. Publikum her, altså her er oppimot 40 000. Er det sånn at de har peiling på fotball, eller er det bare sånn, gå på og litt sånne ting? Ja, det er mye da. Det er sånn at taklinger og versetterier for at du... Har du en dårlig kamp, så det støtter opp om deg, og viktigast er at du showet, viser deg at du har lyst til å jobbe hardt og offre deg. Det er da verdsetter det utrolig høyt. Treffer du noen av de her gamle storhetsspillene fra 70-tallet? Ja, det er rundt om hele tiden, nede på turene våre, spesielt i Europa og sånn. Ja. Så ellers så sitter de her i en egen boks, de sitter på kampene og sånn, og de spillene som ikke er med. Skadler sånn, det sitter på, ofte å sitte opp i den boksen. Så. Okay. Hør dere det hjemme i Rosenborg, altså de gamle spillere har fått egen loge og sånne ting. Kanskje noe å tenke på når vi bygger nye stadioner i Trondheim? Yes, godt sagt Erik. Og så fikk vi overtalt han Rod Stewart til å åpne dørene til det aller helligste. Yeah. Sorry? I don't know for them. Yeah, cheers. Hvordan rommet er her, sier du? Manager. Det er manageren, sier du her? David O'Leary. Vinner. Her ser vi da hvorfor han David O'Leary ikke alltid får med seg det han Bakke gjør. Han sitter og drikker vin. Australia, kanskje han... Det er jo han... Hva heter spissen da? Viduka, som han... Viduka gir han en vin for at han skal få lov å spille. Skal vi se hva det er. Det har jeg aldri vært før. Vi viser Erik Bakke den nye Ellen Road. Bortegarderoben. Er det her bortegarderoben? Mhm. Åja. Ok. Så det ser at det er ganske normal garderobeforhold her. Det var jo liten garderobe her da. Ser på årets garderobe akkurat samme. Det er det ene ting de skal forbedre nå. Det er jo garderobeforhold da. For her er jo ikke, altså hvis du kommer en stall på 18 mann, så har du et par trenere, så har du noen leger og fysio og begynner å bli trangt. Trenere har vel rom der inne også. Ja, riktig. Ok, da er vi inne i... Det helligste til... Er det jo lønna mi, da? Er lønna til han Bakke, da. 18 millioner pund. Det er da altså rundt 200 millioner kroner. Ja. Det er like mye penger som Rosenborg har i banken. Og det er bare lønna di for et år. Ja. Men hvor setter du han? Lønna her. Hæ? Alt det her. På hjørnet? Går det nummer? Keeper sitter her, og så går det nummer rundt. Åja, det går etter nummer? Ja. Men du er jo 19, du. Så sitter rundt her. Her? Ja. Skifter Erik Bakke. Hæ? Jeg sitter her, vet du. Kan du være der? Kan jeg være om David O'Leary kommer inn da, ikke sant? Rødvin må du ta med. Hæ? Rødvin. Rødvin? Ja. Her er rødvinsflaske her nå. Ok, lads! Today, I want a good game. No fine playing, just tackling. Come on, Bakke! Do something! Come on, you Norwegian girl! Come on, guys! Er det sånn, eller? Ja, men da reiser vi opp, altså. Ja, du gjør det, ja. Men David Lire er jo så stor, da. Nei, da, det er ikke sånn. Nei, ikke det. Men det kan bli hisseperson hvis det går dårlig. Så da
Jeg sitter han. Ikke så god, men det kjeller. Kan så godt kjelle oss ut hvis vi ikke gjør jobben. Ja. Kommer han inn her sånn før kamp og litt sånn, sånn liten pep-talk før dere skal ja, ut? Alltid, ja. Litt ja. Før. Altså, i pausen så har du Brian Kidd nå da. Altså, ja. Han jo førstelagstrener. Og så har du Eddie Gray og Roy Aitken. Så det alltid tre-fire stykker. Så. Men menneskene er aldri her sånn før kampen. Så han kommer rett inn før kampstart. Ja, riktig. Og bare liksom siste. Siste. Tack. Og så er det. Come on, lads! Badekar. Ett badekar. Er det han som kåret det banens beste som har brukt det? Leeds er en av de gamle, ærverdige og store klubbene her i England. Om ikke det skulle være nok at det koster en liten formue å se kampene, så skal fansen også få merke det på pungen hvis de vil ha noen Leeds-effekter. Det er helt passelig størrelse, ikke det? Åh, ja. Se her! Leeds golfballer. Så kan ikke du slå Steffen. Har du sånn? Har du, ligger du i sånn? Ja, jeg har den, jeg. Jeg har 3-4 setter, så rullerer hele tiden. Ja, så at du hele tiden har litt, så at du får det liksom tett inn til kroppen. Ja. Det er litt godt. Det må jo være drømmen. Så er matboksen på trening. Ja, har med seg mat på trening og kan spise. Det er jo veldig koselig. Hvor viktig tror du det er for fansen å ha en sånn butikk? Og hvor viktig er det for klubben? Peng. Skal vi se her nå. Hvis du har da en liten sønn eller datter hjemme som skal ha seg en drakt med nummer 11 på. Tom. Tom? Så er det tom, ikke sant? Så koster drakten, koster min den, ja. 35 pund. Da er vi oppe i 420 kroner. Rett over gata for stadion ligger en pub der verten har hengt Sogndal-effekter i taket og innimellom får besøk av han Eirik og andre fra Leeds som skal spille biljard. Man leser jo ofte om engelskmenn som har fryktelig mye penger og litt fritidsproblemer, havner litt på pubber og litt sånne ting. Ja, det kan godt hende, men det viktigste er profesjonell der, altså. For spesielt når det er så mange kamper, så sier det seg selv at du ikke kan gå på byen. Nei, det sier seg selv, ja, når man tenker med en... Men det er jo, klart at det er jo... Når jeg har hatt tid, så er det jo klart at jeg liker å ta min tur på byen. Ja. Det er sikkert, men må passe det litt, for at Leeds... Det er alt avhengig av hvis det går litt dårlig, og så går det dårlig sånn, så er det litt... Det får det fort høyere, da. Er det sånn at klubben passer på og vet, for eksempel hvis du har vært på byen, så er det sånn klubbledelsen får vite det med en gang? Helt sikkert. Du får høre med en gang, ikke dagen etterpå, men det er alltid folk rundt om, så de har spioner rundt om, tror jeg. Ikke sant? Kan du beskrive deg selv som person? Som person? Ja, person, ja. Du er vel det. Jeg er en person som liker å ha folk rundt meg, i hvert fall. Ja. Liker ikke å være alene. Og... Jeg er en sånn type som liker å finne på ting. Rolig person. Avslappet. Ja. Sånn. Jeg liker å ha det trygt rundt meg i hvert fall. Ja. Og jeg kunne godt tenkt meg at familien har vært litt nærmere. Ja, riktig. Men, det er sånn... Farsken, du leder jo. Det er jo for at jeg skal ut ned av dine. Har du fått deg noen sånne venner utenfor fotballbanen her i England? Jeg har en par engelske kamerater, ja. Som ikke spiller fotball? Og... Ja, han som jobber på hotellet som bodde første fire måneder. Ja. Jeg er en del med han da, så det hjelper meg med mye ting og sånn. Så. Ellers så blir det mye med... Som sagt, det er mye med han, Dominic Matteo. Han er jo alene han også, så det er mye på byen i dag. Ja, riktig. Her ser det vart ut. Oi, oi, oi. Treffer du noe, så har du sjansen, altså. Det er det vi kaller stolpe ut. Gratulerer.
Jeg gjør alt fra at intervjuobjektene mine skal se godt ut på TV. En forbannet idiot, og faen meg, jeg er Rosenborg alltid ut for helt idiot i høyre. Du faen ikke dømmer. Du bankes, og banen reiser alle plasser, altså utenom til Sogndal.